Alright, da er det på tide å vekke naborommet. Sjekke om det er noe liv. Er det noe liv her, boys? Cornelius, hva sier du? Ny dag, nye muligheter. God morgen, da. God morgen, god morgen. God morgen, god morgen. Velkommen igjen. Tipper Kai og Lassen fortsatt sover. La oss gå vekk det. Skal vi gå vekk det? Ja, ja, det er fint det. Vil bli en nailsint bulgarer, men... God morgen, gutter. Hva skjer? God morgen, gutter. Godt besøk. God morgen. Så nå er det støtt i her. Fint her. Sommet til oss, Kai? Ja. Så det var ordentlig godt, eller sånn? Ja, decent. Decent? Jeg har ikke lyst til å stå opp, ass. Hvor er det dere står på? Sånn egentlig? Om teamen. Teamen, ja. Så er frarøva dere teamen? Ja. Det er jo klart det er kjipt. Kan ødelegge en dag, eller Kai? Ja, det. Mens du står opp litt tidligere, da? Får vel stå på det kalt, da. Kjenn litt på kroppen, vi må jo melde inn spilleklar tidlig på avmålingen. Ja, du meldte inn 7? Jeg meldte inn 7. 7 er ganske bra, egentlig. 10 er kjennet deg på, selv om jeg er 9. Sted mellom 6 og 8, da er du som regel good to go. Er du under 6, så må du nok prate litt med fysioene før du blir klarert for trening, og er du under 4, altså 3 og nedover, så står det over. Er det som går tidligst i fotball, eller? Ja, meg eller Simen. Det er vel en av oss. Nå har det blitt sånn vanesagt, da. Vanligvis så går jeg tur med bikkja på det tidspunktet her. Og så er det jo å komme seg av gårde til Nadderud. Men i og med at vi er her nede, så er det å komme seg ut og se sola stige. Det er jo helt fantastisk borti der. Så er det jo komme seg inn i matsalen og få seg en kopp kaffe. Det er jo det viktigste. Vi er jo så heldige å være her nå, men det er jo krig andre steder, så vi må ta det litt innover da også, selv om du ikke er midt oppere. Så har vi de to morgenfuglene der da. De er jo oppe enda tidligere enn meg. Legger seg sist. Først oppe. Dette blir sikkert. Altid oppe om morgenen, liker å kose seg med litt kaffe, kaffe og... Jeg er jo kukker i god stemning. Mange skal ha mag, husker du det? Stemmer det, Putin? Ja, det er helt riktig. Ok, da ser vi på den andre blokken. Har du svart på spilleklær i dag? Det var bra du minnte meg på. Ja, det... Så der fikk jeg melding av hans i tillegg. Jeg har slitet med denne ankeren min, da. Sett en femmer og kommentar. Vond ankel. Så skjønner Simen det. Jeg må kjenne på det litt når jeg kommer på feltet. For det er vanskelig å si nå om jeg klarer å komme meg gjennom økta eller ikke. Men jeg får meg en frokost og litt kaffe og sånn, så... Og komme meg ut på feltet med teiping og sånn, så kan det hende at det går fint. Begynner du å øye seg litt også? Kjenner jeg noe underveis, så er det bare å kaste inn håndklær, for det er ikke noe vits å pushe noe mer nå. Hvordan ser du? God morgen, god morgen. Så du godt? Så det godt. Mann er på ord i morgen. Han er egentlig ikke det. Det er bare fordi du er her med kamera. Men nå har han fått med seg Jeppe, det er stort. Det er bra gjort. Da er det en ny dag, nye muligheter. Da er gårsdagens treningstøy kommet tilbake og ferdigvasket. Ikke av meg, heldigvis. Men nå har jeg lagt det frem, så gutta kommer her og henter sitt eget tøy. Der har han nummeret sitt der. Dette er Hornbugg, 25, kommer han å hente selv, og så ligger overdelene her. Og så har jeg utstyrsrommet her inne. Og har gjort klart i kamp.
hvor de ligger parvis, nummervis, så de kommer og henter. Og så har jeg begynt å tenke hjemreise allerede, så jeg har pakket. Den her var stappfull av klær. Bak der har du vindbrekere og boblejakker. Heldigvis har vi ikke trengt boblejakken enda. Kanskje i morgen? Kanskje i morgen. Og så bak der har du Homburg som skal hente 25. Skal se om han klarer det. Ja, er det klart? Alt er klart. Er det innover? Nei, det ligger ute som vanlig. Oi, det ligger noe visst der nede. Oi. Ja, det har de ikke alltid med seg. Klarte du det? Ja, så... Da blir det da gjort. 5 på 10, da går døra igjen, så da visste den som ikke har vært her da, de får trene i det de har. Så bare er litt kos, han er kroppskontakt, kroppskontakt, for han får ingen hjemme fra, vet du, for den er borte. Sånn er det snart trening. Jeg kan kjenne, greit. Det er ikke noe mer så ut og ut. Nei, synes jeg absolutt ikke. Hvordan kjennes kroppen ut dag 8? Dag 8? Ja, dag 8 i en treningsstund. Kjennes som dag 1, egentlig. 10 år hvorfor? Ja. Nei, det kjennes bra ut. Men vi har også trent, da. Så, men... det tærer på overskudd, men det skal det gjøre. Er det ikke en år med Tove Helle bak seg, liksom? Jeg tror mest medfødt, ass, for å være helt ærlig. Jeg skulle gjerne ha skrytt på meg et helvete program, men... Kjører du på gode gener? Gode gener, ja. De har aldri vært så bra massasje som i dag. Nei? Så kom hver dag og filme litt. Nå går du glipp av den kosepraten du vanligvis har for en tom-tom-film. Nei. Er det mest de diskusjoner av storpolitikk og sånne ting, eller mest dampratt? Du vet at det er hele spektret. Ja, det er, så det... Vi kan faktisk bevege oss inn i det djupeste djupe, også. Ja, vet du. En fysio er jo i tillegg til å være fysioterapeut, så er han jo en hobbypsykolog også. Så det er fint, Hans! Ja, fint. Koselig. Nei, det er litt for kort. Det er akkurat blitt litt flau for å kjøre bil, men vi får trøste med at vi skal ha med en del utstyr til deg, så det... Det er derfor vi kjører sånn. Det er kun derfor vi kjører, ja. Vi pleier aldri å kjøre ellers. Nei, aldri. Ellers bare går det. Nei, jeg vil tippe en 600-700 meter, ja. Så det er ikke veldig langt, altså. Og mange går jo, men ikke vi. Da er vi fremme, eller? Der er vi fremme. Nydelig treningsfeltet vårt. Nei, det blir jo vanlig rutine først, og så skal vi prøve å ha litt lek og moro etter hvert. Så det er litt tankevirksomhet, og det blir gøy. Gift. Jeg må skru på. Family is okay every time. Okay. Okay, good. Okay. Oliver. Ja? For alle her, så kan du bare fortelle litt. Vi snakket litt om deg i går når du var litt yngre i Skien her. Ja. Du omtalte deg selv som Casanova. Nei, den historien... Nei, det kan vi ikke ta nå. Den går ikke å ta nå. Er det off-camera? Ja, ikke passende å ta nå. Ta den til middagen, kanskje. Vi får ha 3 runder i dag, tror jeg ikke. Inne i kvinen er med. Flytter det over. Hæ? Ja. Ok, så vi flytter med en gang. Så da er vi kvikker, gutter. Hey, hey, hey.
No, Curtis! Yes! Deilig! Curtis! Hello! Se, Amir Høyland. Finale her da, boys. Simon. Amir, må ikke gjøre noe feil her nå. Du setter en feil fra starten, så er det kjørt. Skal vi, må vi hente deg nede? Ja. Ja, jo, du er sjekk hva du tenker nå. Sjekk hva du tenker. Ja, det er feil. Jeg begynner hver gang at motstanderen har satt på midten først. Helt ærlig, bare spør. Hver gang motstanderen har satt den på midten først, så har vi vunnet. Da setter vi på midten nå. Ja, stå rett! Sånn ja. Gå! Yes! Yes! Gå! Ja, faen! Grogel! Nei, hør nå, gå! Hva faen? Time på Simon! Ja da, yes! Men det er bra du ikke løftet den, for da hadde den tatt. Men det var jo grei her. Det må jeg få noe... Jeg så ikke den baken. Det er samme lag gjennom hele treningen. Det er Nørresund. Vi begynner å ha en skåring i kampen. Gjennom 1-0 i kampen. En skåring, så er det 4 kamper. Vi teller stilling gjennom de 4 siste matchene. Klare, kjøp! Hvis du leder høyre, hvis du leder høyre. Kom igjen, hvor lengst er det? Kom igjen! Neste, kom igjen nå, kom igjen! Jester, jester, jester! Oliver over, Oliver over! Litt tidlig. Nei, neste, neste! Hør! Du skal sprinte på stolpen, sprinte tilbake! Ikke bare stoppe opp fordi du ikke rekker det! Her er like mye sprinttrening som det er skåringstrening! Alt sammen, 100%! Du må skåre mer, altså. Løp hjem du også. Gjør dere klare, kan komme her med en gang! Rett på plass, Simon, rett på plass! Kom da, kan du bare pigge. Stå bare pigge, stå. Nu, kom pigge, holde vi. Du har også alltid, hvis ikke du er så ikke. Hold yes, yes! Kom igjen, hold in! Hva stopper han? Jeg må! Yes! Time! We play every time, gift! Yeah, but we want to help you, man. We want you to learn how to depress. You know, when it's a gift, we try to guide you. Not complaining, we try to help you. So, every time someone says gift, you say, oh, what?
then you should be curious about what they have to say, you know? If you don't do your job, then people will yell at you. Simple as that. If you don't run. Ja, ja. Det er bra. Fint. Hva fyrer kroppset på andre? Hæ? Hola, hola. Hola, hola. Hva er det? Else, man må kjøre. Gud, takk i lappen en gang. Gjør du med brunn farge? Hæ? Hva gjør du med brunn farge? Ræva. Majonesfarge, sa hva jeg hadde. Majones. Nå er jeg fin og brunn, da. Det blir meget grønt, Peggy. Nå skal du bare imponere. Hæ? Se på grønne. Hva er det? How do you find the food there? Sorry. A bit repetitive. A bit repetitive. A bit like Victor's crossing. Jeg tror det var en mann som kommer inn. Spis den droppe, og så kommer innoverkantene bak. Så det er veldig viktig at dere ikke misforstår. Faktisk, vi vil at hvis han går, vi må folge, men vi må også lese hva skjer med han. Det blir en veldig rask vurdering at du må ta ikke, ikke sier alltid gjøre sånn, eller alltid gjøre sånn. Men når Krokstad løper fremover deg, du kan ikke la han vinne posisjonen hvis du ser at ballen kommer på den området. Ikke la han vinne den rom fremover deg. Men hvis du ser at ballen kommer litt mer dypt, akkurat som du gjør, gå ned. Men den plass her, du merker hvis ballen kommer kortere og han vinner posisjonen, du ferdig. Så, pass på det, ja. For det noen ganger de får for dårlig vinkel også. Hvis de kommer skrått inn der, så er det ikke mulighet til å score. Hvis en vinner posisjon og ball kommer for kort, you're dead. Så, ja. Yeah, gotta aim for the top like, hold up, yeah, I can never doubt myself, I know better, all of you critics be acting like you know better, blowing the smoke, but I know when the dust settles, that I'm in my element, it's evident that this level's to the game, all of those dark nights I got then, breaking my back to make it out, got me feeling like pain, I ain't never need your help, I know you wishing me well, a penny for your thoughts, but seeing no change, I snap for the sun like Diddy, the riches got a mad ass son, I'm like Billy, I ain't never switch up, whole team with me, putting on for my city like O-A-G-Z, set the pace as long as you finish, consume find a way inside your business. Babylon, they try to dabble in it and they hate the fact that they may have to witness. You tryna aim for the top like this and you're in your element with a fire like this. And they hoping you fall and they praying you miss. But it's all in the risk. I got you with the switch, you know. I'm in the zone. 3 minutes. 3 minutes. Yeah. Always waiting for him, man. What are you doing? I'm gonna film you. Film me on that quiz tonight. Yeah, when I get all the questions right. Yeah, we'll do that as well. Vi tar biff og kylling. Så går vi litt over til pasta. Det alt. Ikke noe grønnsaker på meg. Ikke noe grønnsaker? Ja. Det runde to da. Jeg tok mye grønnsaker, så. Særlig. Ja, gjør det. Klasse. Su. Der er noen som gjør det lille ekstra. Det er noen som kan det.
Det er noe som bare tar den helt sånn enkle varianten. Det går fint for meg. Sier seg fornøyd. Ja, yeah, eller ikke gidder å bruke tid på det andet. The sponsors! Yo! Fantastisk hyggelig å se dere alle sammen. Det stabbekviss, og det har vi holdt på med siden 1987. Det var første gang jeg arrangerte stabbekviss. Det har jeg gjort det hvert år med et mulig et år. Who plays here? Da vi på hjemmebaner og stadion. Hvem spiller på City Ground? Fy faen, de kan synge. Det har vært en fin dag. Skal du gått mye? Trent mye? Nei, takk litt. Hva skal du si om hvordan dagen er best? Fint. Ja, fint. Jeg har ikke så galt gjort. Dagen er det samme. Det er helt like. To treningsøkter? Ja, to treningsøkter. Går inn her, spiser. Hele tiden. Slapper av. Ja, det det dagen går vi. Ja, kvisset litt da. Ja, kvisset litt. Det var bra kviss. Skal du klarte noe? Ja, jeg klarte en del. Vi var på vinnerlaget. Så. Ja, hva har du så sterkest på? Generelt på kviss. Jeg liker geografi, hovedsteder. Hovedsteder i Mongolia? Mongolia? Ja. Nei. Ulaanbaatar? Ulaanbaatar? Ja. Sterkt. Jeg er ikke god i kviss allikevel. Hva er siste timene på dagen? Nei, kveldsmatt her da. Og så er det tilbake på hotellrommet. Så er det bare å komme seg i senga egentlig. God natt. God natt.